Martin? Ja, det var kanske bra. Jag hoppar inte nå. Okej. Ah! Ja, jag är bra. Ja, vad kände? Vad hände? Ja? Ta det nog. Du fallt ner en trappa och besvimte så jag tog dig med på soffan. Hur länge var jag väckig? Bara ett par minuter. Ja, vill du ha någon vann? Ja. Jeg hadde en sånn rare drøm. Hva? Jeg drømte at jeg var i en skau, og så var det masse døde folk rundt meg. Så var det noen som fulgte etter meg. Nå har jeg gått til å være en drøm, da. Ja, det var egentlig godt. Det virker så ekte. Jeg tror du trenger litt frisk luft, da. Kan være det. Kom.